Velkommen. Vi skal fortsette å se hvordan vi kan jobbe med parameterfremstillinger for rette linjer. Denne gangen skal vi se på et eksempel som i tre dimensjoner, altså i rommet. Vi tenker oss at vi har to punkter. Vi har punktet A. Dette ligger i rommet, så vi skal bruke tre koordinater. Vi har koordinatene 3, 4 og 2, som x, y og z-koordinat. Så har vi et punkt til, et punkt B. Det har koordinatene 5, 8 og 10. Hvis vi nå skal se på hvordan denne linja blir, og prøve å få til en parameterfremstilling til her, så husker vi kanskje at vi kunne bruke vektorfunksjonen, altså posisjonsvektoren OP, og lage en vektorfunksjon med parameteren T her sånn. Og den vektorfunksjonen så slik ut. Vi hadde vektoren, posisjonsvektoren til punktet A, pluss parameteren T ganget med vektoren fra punkt A til punkt B, AB-vektor. Og hvis vi nå fyller inn de dataene vi har her, så ser vi at OA-vektor, siden det er posisjonsvektor, så er jo den på koordinatform akkurat det samme som koordinatene til punktet, hvor den ender 3,4,2. AB-vektor, det er altså vektoren som går fra punktet A til punktet B. Den kan tegne litt her nede. Altså hvis vi tenker oss at vi har et punkt B der, og så har vi et punkt A der, så er vi nå ute etter den vektoren som går fra punktet A til B. Hvis vi da har origo her nede, så kan vi gjøre dette ved å lage posisjonsvektorer til begge disse to punktene. For her har vi jo koordinatene. A er jo 3, 4 og 2. Og B er 5, 8 og 10. Slik. Og AB-vektor, det er jo da differansen mellom disse to posisjonsvektorene. Så AB-vektor, den får vi hvis vi tar posisjonsvektoren OB-vektor minus posisjonsvektoren OA-vektor. Dette har vi gjennomgått i en tidligere film, men altså differansen mellom disse to posisjonsvektorene er også vektoren mellom punkt A og punkt B. Og hvis vi gjør dette, så vil vi da få 5, som er x-koordinaten her, minus 3 som er x-koordinaten her, 5 minus 3 som x-koordinat, og så får vi 8 minus 4, og her ble det trangt på slutten, den siste så får vi 10 minus 2, 10 minus 2. Og da ender vi opp med at AB-vektor, 5 minus 3, det er 2, 8 minus 4, det er 4, og 10 minus 2, det er 8. Så det AB-vektor er altså 2, 4, 8 som x, y og z. Og da har vi det vi trenger til å skrive vektorfunksjonen OP-vektor, uttrykt ved parameteren t, for OA-vektor kjenner vi. Den er 3, 4 og 2. Pluss t ganget med AB-vektor, som vi nå har funnet ut, er 2,4,8. Så da har vi den, og vi kan fortsette å rydde litt opp her. Vi kan gange inn t i alle ledd. Og så skal vi jo plusse disse to sammen. Så da ender vi opp med at vektorfunksjonen
for linja vår, den blir som x. Så x-koordinaten er uttrykt ved 3 der, plusset med 2 ganger t, som vi får her. Vi har ganget t. Og y-koordinaten blir tilsvarende 4, plusset med 4 ganget med t. Og til slutt, ikke noe pluss der, men vi skal ha et komma. Z-koordinaten er gitt ved 2, plusset ved 8 t. Slik. På den måten her sånn. Og da har vi at dette her er parameterfremstillingen for x. Denne koordinaten her er parameterfremstillingen for y-koordinaten. Og til slutt så har vi z-koordinaten her sånn.